Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så tilbake med en helt ny Zone-video på min kanal. Og først og fremst, før jeg starter videoen her, så spør du sikkert sitter du med dyne på stolen din nå? Og ja, jeg har faktisk det. Og det er to grunner til. Og for den første så er jeg på grunn av at det er utrolig behagelig. Det er veldig godt å sitte med dyne på solen. Og for det andre så er det en ny video med Zone. Og Zone er en serie som jeg elsker veldig mye, og som jeg vet dere også er veldig glad i. Så derfor sitter jeg med dyne på stolen. Må det litt artig også når jeg sitter og gamer, vet du. Det er koselig. Ok, nei, men uansett, i forrige episode så tok vi også smykket opp det lille huset her. Og yes, det skal vi fortsette på i episoden her. Jeg vet at jeg ikke blir ferdig med å designe huset og sånt og sånt og sånt i en video her, men i alle fall, jeg tror jeg har nok til å i alle fall fullføre en del. Ok, så det som vi også gjorde i forrige episode, det var å satt ned opp saplings. Så det treet der ble jo megasvært. Så det skal vi ta an på. Men ok, skal vi se her nå. Vet du, jeg har en del planer for hvordan huset skal være. Det jeg skal gjøre nå, jeg må faktisk hente noen blokker hvor jeg kan bygge meg opp med. Skal vi se, da springer vi bare rett bak her. Springer bare her. Og så tar vi litt av gresset som er her. Rett og slett. Men det er noe langt egentlig, bare ta med litt gress sånn, så vi kan ha noen sånne byggeblokker. Så vi kan komme oss opp til der vi skal. Jeg skal faktisk også sette inn et design som skal være her, sånn som på en måte her. Det skal også sette inn på begge siden. Men først og fremst nå, så må jeg også bygge opp noe som er ganske viktig. Og det er den her. Jeg vet ikke hva det kalles egentlig, men jeg må bare finne ut hvor enkle ting det er sånn på huset. Sånn, der satt opp den. Skal vi se her nå, og så må vi også telle opp. Hvis vi skal prøve å finne midten her nå, midten av huset, så tenker jeg det sånn cirka her, sånn tenker jeg det sånn cirka her. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det her er da midten. Så det er supert. Vi har satt opp det her nå. Og det som jeg har veldig lyst til nå, siden at huset kommer til å bli avlangt her nå, men jeg har ikke så veldig lyst at det skal bli avlangt, så derfor har jeg lyst at jeg skal ta med det her huset 3-4 blokker ut. Så mange blokker ut, for eksempel. Kan ta med faktisk, hva vil skje her nå, hvordan blir huset da, hvis jeg nå fjerner dere her. Setter jeg bare den her oppe på andre siden også, så jeg vet hvor jeg har den. Der ja. Kan vi se her nå, det blir jo for så vidt sånn her. Der, og så blir jeg sånn, og 1, 2, 3, og så blir jeg sånn. 1, 2, 3, 4, 5, sånn som det her, sånn. 1, 2, 3, 1, der, 1, vent da. Det blir kanskje ikke riktig igjen, vel da. Sånn. 1, 2, 3, og da blir huset 1, 2, ok, så det blir da riktig med andre ord. Alright, så det vi trenger da, det er også en grassblokk. Så det er da skal, oi, kast, du står i veien du, kompis. Hvis du, skal vi se da. Sånn, ja, ok, du bare går ut, ok. Det tror jeg er så veldig lurt. For jeg må låne en silky touch spade tingish av Mitch. Må da komme den inn her nå. Jeg må fange den i det fyren her. Kiss. Vent da, kan ikke jeg fange den heller? Ok, vet du, da må jeg ta meg inn, ja. Kom her da, kompis. Ok, vet du, skit den. Vet du, jeg tar den og sånn. Der, så tar jeg og tar den inn til huset til Mitch etterpå. Gjør jeg. Når jeg avslutter her nå. Skal vi se, hvor var det her? Det skal opp 10, skal vi ta. Jo. For jeg må låne en silky smooth spade av en Mitch. For at jeg trenger en gressblokk, og tar jeg egentlig 1 og 2 og 3, that's it. Trenger ikke noe mer blokk egentlig, trenger ikke det. Jeg har masse dørt, så jeg kan bare replace det der etterpå når jeg er ferdig med det. Så må jeg gå inn med det igjen, og så må jeg legge tilbake kista til Mitch. Det var den her skulle oppi, sånn. Da har jeg lånt den,
Og så skal vi tilbake, for nå skal vi designe nå skal vi designe det her huset vårt. Skal sanne det her hovedinngangen vårt, som her. Ja. Så først og fremst nå, så skal jeg ha, skal i alle fall ha en rute. Jeg skal i alle fall ha en annen tasjebusse. Og det skal jeg ha. Jeg skal også ha... Jeg skal også ha... en liten frame, en liten ramme som går over huset, så ser det som en runding. Som står her. Nei, jeg må få det ned for der, sånn. Der. Trapdoor opp dit. Sånn, der, der. Sånn, der, der. Og nå ser det som det går en sånn runding, så det er, synes jeg... Det er kult. Det er kult. Sånn, der og der. Plasser litt feil om, men det går alltid fint. Kan jeg også bruke litt stjeler her til å komme oppover. Og sånn, sånn. Og der og opp hit. Der og sånn, og der. Da jeg faktisk ferdig med å designe det partiet her. Det jeg mangler nå, det er... Jeg mangler glass, dør og litt out of frames. Så jeg har satt opp det her. Så sånn da blir designet for døra her. Og det kan bli ganske heftig. Jeg glemte også fins her og skjer den når jeg kikker etter det også. Så sånn blir da det. Og akkurat sånn her skal jeg også repetere på de siden her. Så det som gjenstår nå, det er taket, det mangler detaljer, sideveggene og hele pakket her. Kanskje jeg skal gjøre det her litt på stream, i alle fall kanskje sette opp taket. For taket er en ting som ikke er så veldig interessant å se på, tror jeg. Ja, nei, jeg tror i alle fall ikke den er så veldig interessant å se på at det hele passer taket. Litt skeptisk på meg har nok clayblocks, så det tror jeg faktisk ikke jeg har. Kan godt for at jeg har det, men det ser ikke ut sånn her. Har vi cobblestone? Oi, vi hadde faktisk cobblestone. Oi. Hvor fikk vi cobblestone fra? Jeg trodde vi var tom for cobblestone, jeg. Ok, jeg tror kanskje jeg må strip mine i en ny video. Men det jeg kan gjøre nå er egentlig å sette opp den framen her, for den her kjenner dere egentlig igjen, egentlig. Det er ikke så mer hokus pokus fra den her, for å være helt ærlig. Det er akkurat samme framen som det der. Så det er egentlig ikke så mer hokus pokus med den her. Men jeg kan jo sette den opp for dem som har lyst til å se det. Der. Der, en og to. Har ikke cobblestone blocks. Derfor bytte jeg med å bruke de her fantastiske slabsene jeg har. Der. Skal vi se her nå om vi kommer oss ned igjen. Uten å dø. Trykker vi døra åpne der, men you never know. Der, og så må jeg komme opp. Så resten går over egentlig ganske fint. Det ser at det går ganske fint. En og to. Der. Sånn, og så... shit, det var det her da. Sånn, der og der. Og da er vel framen opp og går, tenker jeg meg. Hvis jeg ser noe. Og det igjen. Så sånn blir det huset med dør og hele pakka. Det blir ganske stille det der. Det blir det. Det blir ganske stille. Så du skal få lov til å bestemme hva som skal være inn i huset her. Du får ta og legge inn en kommentar med det. Så da håper jeg virkelig at du likte... dagens episode av Soen. Håper jeg virkelig gleder deg til fredagen, da vi skal bygge mer på huset. Så da må jeg si tusen takk for videoen. Du får gjerne en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, og så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Ha det bra!